så er det lørdag 1. april. Jeg skal på Gullsnutten. Ikke minst så skal jeg på et meetup nå straks. Og jeg tror denne dagen her kommer til å bli utrolig bra. Jeg er jo ikke nominert i noen av kategoriene, så det er ikke noe stress i forhold til å tenke på at vinner jeg eller vinner jeg ikke. Jeg er jo ikke nominert, så da er det ikke noe... ja. Men hva begynner klokka å bli? Den begynner å bli ganske mye. Jeg må komme meg til trikken. Ok, folkens, så bak meg her, så er da Jernbanetorget, og der vi skal ha meetup. Jeg lurer på om det kommer noen i det hele tatt, men det får vi se. Jeg gleder meg veldig til å møte dere. Hey. Folkens, ok, nå kommer jeg til å dukke opp av flokken her. Ja. Og med en gang jeg sier ha det bra, kan dere skrike noe sånn Herman og bare løpe mot meg. Ok, folkens, så jeg har hatt det utrolig bra i dag. Veldig morsom, men jeg tror vi nesten må ta og avslutte det her. Ha det bra! Wow! Tror du du vinner sminke og skjønnhet? Helt klart, en god kandidat. Og selveste. På kun et år så gikk vi fra 0 abonnenter til å få over 60.000 abonnenter, og ikke minst på kun et år så greide vi å oppnå sammen årets YouTuber 2017. Nei, det var helt uvirkelig for meg å tenke på at all den harde jobbingen, alle de sene kveldene, og plutselig på en kveld så var man utnevnt til å være årets YouTuber. På lørdag så la jeg frem meg kamera, men jeg kan fortelle dere om alt som skjedde den dagen. Ok, så det som skjedde etter meetupet var at jeg ble bare dratt ut fra flokkene. Veldig hyggelig å møte dere. Også YouTube-nettverket mitt, Splay, hadde leid et hotellrom rett i nærheten. Så vi dro opp på dette hotellrommet, og så var det mange YouTubere som bare chillet. Timan chillet. På dette hotellrommet så fikk vi oss drikke, vi fikk oss litt mat. Etter at jeg hadde vært på hotellrommet i noen timer, så dro jeg ned til hotellrommet til Markus Murjox. Han bodde på hotellet. Og så fikk jeg lov til å skifte der til sendingen vi skulle på senere i dag. Etter at jeg hadde skiftet, så dro vi i 2 taxibusser til Nydalen. Og før vi kom inn der vi skulle være, så var det da også en rød løper, og så var det selveste Pia Ted. Sier man Pia? Jeg ble også intervjuet, bare se på det her. Det er jo en stor pris med uten nominasjoner, og det går jo et lite rykte om et visst navn der. Hva tenker du om det? Jeg har hørt det. Du har hørt det? Jeg har hørt det, men... jeg tror ikke jeg skal være innstillt på, eller liksom ha den innstillingen. Da vi kom inn så fikk alle seg en velkomstdrink, og siden jeg var under 18 år så fikk jeg eplejus, smakte godt. Og det var veldig høy musikk der inne, så jeg og Markus tok en Whisper Challenge. Hei!
Resten så var jeg der egentlig bare inne og snakket med andre folk, og så skulle de nominerte dra opp til Gullsnutten studio. Ja, folkens, jeg vet hva dere tenker. Jeg var jo ikke nominert, så jeg skulle jo ikke opp i TV-studio. Men siden det hadde blitt laget et innslag om meg som skulle sendes under Gullsnutten, så mente de... Herman, du skal være i studio. Og selvfølgelig, jeg sier jo ikke nei takk til det. Da var øyeblikket her. Det var tid for Gullsnutten. Alle de nominerte var happy. Jeg sto der på sidelinja og klappa hver gang det kom en pris. Jeg selv husker at jeg sjekket telefonen flere ganger og så hvor mye klokka var. Og jeg så etter hvert at sendingen begynte å nærme seg slutten. Og så kom jo Henrik og Jonas opp på scenen, eller Bye Bye Huggen. Og så skulle de presentere årets YouTuber. Det som også er veldig morsomt er at pappa filmer reaksjonene hjemme når dette skjer. Bare se på det her. Her er juryens begrunnelse. Årets YouTuber er en stor stjerne på internett for unge mennesker. Han har drevet med film og redigering siden han var liten. Han digger å underholde og få andre til det. Så kan du lese det, tenkte jeg. Tross ung alder har han knokket koden på YouTube-formatet og viser oss fremtidens muligheter for unge internettstjerner. Tidligere var han kjent fra serien Jenter på NRK. Nå er han mest kjent fra YouTube og sosiale medier med sine morsomme videoer. Ta en titt på dette. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Nei, nei! Vi er det feil! Jeg snakker sampen i unger! Årets vinner er Herman! Nei! Hvor faen! Helt jævlig! Å, helvete, jævlig! Nei, fy faen! Det er ikke mulig! Gamle raspeballer! Å, herregud! Nei, men så koselig! Nei, det har vært et helt fantastisk år nå på YouTube. Jeg har erfart utrolig mye, lært mye. Det har jo vært ganske utfordrende å kombinere med skole. Og konfirmasjonskursen om dagen. Men ellers så har det gått greit. Jeg har i hvert fall lært i løpet av dette året at har du en lidenskap, har du ambisjoner, setter du deg mål, så kan du komme utrolig langt kun på et år. Og jeg vil gjerne takke, selvfølgelig, mamsen og papsen, hvis dere sitter nå hjemme og ser på. Halla. Tusen takk for alle opplevelsene jeg har fått sammen med dere. Alle reisene dere har tatt meg med på, råden dere har gitt meg, og egentlig bare verdiene dere har skapt for meg. Og så vil jeg gjerne takke til broren min, Julius. Takk for at du er en bror. Og etter sendingen var slutt, så husker jeg fortsatt at jeg hadde ikke så mye følelser. Jeg bare så på pokalen, eller medaljen, eller diplomen, eller hva faen. Jeg husker jeg bare så på den, og så gikk jeg av scenen, sjekket telefonen. Det var oversvømt av meldinger, utrolig koselig. Og så så jeg at mamma hadde ringt meg. Og da jeg ringte mamma, da kom følelsene. Da var jeg på gråten. Så videre så dro vi tilbake der vi var før sendingen. Det var en livestream der, blant annet, som jeg var med på. Dere! Oh my god! Ok, du så veldig sliten ut. Det er utrolig ydmyk for å få denne prisen her. Og det var egentlig bare kos, og så dro jeg og Markus og Henning og Simen og Sander Randulle og Helena og noen fler bort på Peppis og bestilte oss en pizza. Den pizzaen, den smakte godt. Så da var jeg da årets YouTuber for 2017. Og denne uken så var jeg også på Dagsrevyen. Dere kan se det her. Jo, det er jo det at jeg siden bare jeg var 8 år, så startet jeg med å filme og redigere. Resten av det kan dere se også i link i beskrivelsen. Men under takdalen så var jeg jo helt i sjokk. Jeg hadde ikke så mye følelser. Og selvfølgelig så var det jo folk jeg glemte.
å takke. Jeg glemte å takke ikke minst dere som ser på videoene mine hver eneste dag, eller følger med tirsdag og fredag. Det setter jeg så vilt stor pris på. Jeg glemte å takke bestekompisene mine, Oliver, Magnus og Petter, for at jeg kan ha dere som venner og at jeg kan stole på dere. Og ikke minst, jeg glemte å takke fetteren min, Simen Dahl, som er en utrolig fet fetter og har hjulpet meg mye nå i det siste med YouTube. Så der, folkens, der fikk dere historien på hvordan en av mine beste dager i mitt liv var. Og hva jeg nå kommer til å gjøre fremover er egentlig bare å få bedre innhold på kanalen, lese mer av kommentarer deres. Og så ellers vil jeg bare si at det her er da et godt symbol på hva vi greier å få til sammen. Dere er helt, helt fantastiske, og sånn som når jeg møtte dere på meetupet, det at jeg får muligheten til å snakke med dere, ta bilder med dere, helt, helt fantastisk. Så hvis du likte denne videoen, legg inn en like, en kommentar, abonner, fordi vi snakkes neste tirsdag og fredag klokken 15:00. Tusen hjertelig takk! Funker ikke.